Kjære venner i sommersola, jeg glad for at dere har funnet dere en benk. Len dere tilbake. Dere har kommet til partitimen til Senterpartiet. Jeg heter Anne Beate Tvinnerheim, jeg nestleder i Senterpartiet og utviklingsminister, og jeg skal guide dere gjennom noen hyggelige samtaler den neste lille timen om politikk. Det jo sånn at da Senterpartiet rykket mann og kvinnesterke inn i regjering i oktober etter et knakende godt valg, ikke minst takket være mange av dere som sitter her. Applaus. Så kom vi inn med friske ideer, et rykende ferskt partiprogram og store ambisjoner for hva vi skulle få til på vegne av Senterpartiet i Norge, som vi så glad i. Og så det sånn at hverdagen tar en, og det kom krise på krise. Og noen ganger, når dere sitter og leser avisene, så kan det virke som om det eneste vi driver med krisehåndtering, og det går litt sånn, bopp. Men faktum at det ofte vanskelig å få avisene til å skrive om, det alt det daglige arbeidet som foregår, som ingen gidder å snakke så mye om, og som knepp for knepp drar Norge i riktig retning. For selv om det kan se ganske bleikt ut når man leser dagens meningsmålinger, så skal dere vite at det jobbes beinhardt for å gjennomføre Senterpartipolitikk i regjering og på Storting. Derfor hadde vi lyst til å bruke den partitimen her til å få lov til å fortelle noe om det vi opptatt av og det vi har fått gjennomført. Og med det så har jeg fått med meg et kvinnestert podium. Så opp på scenen her i løpet av de neste minuttene så skal vi få Sandra Borch, landbruks- og matminister. Åslaug Sem-Jacobsen, vår dame i familie- og kulturkomiteen på Stortinget. Og Gro Anita Mykjåland, vår egen dame, vår egen senterpartist på Stortinget i energi- og miljøkomiteen. Gro Anita, hvor du? Woohoo! Så da det bare å lene seg tilbake og høre litt om det vi faktisk får til. Sandra, kom igjen. Ja, Sandra. Hvordan var det å bli statsråd? Jeg hadde vel ikke tenkt at jeg noen måneder etter jeg stod på Slottsplassen måtte håndtere ukrainske kjæledyr som kom inn til Norge. Men det forteller litt om alle de krisene som har oppstått. Samtidig så er jeg veldig stolt over at vi har klart å prioritere matproduksjon såpass mye i regjering som vi har gjort, og at vi har en tydelig profil på det. Jeg tror vi må ta det med ukrainske kjæledyr med en gang, Sandra, for at nå vekket du alles nysgjerrighet. For det her har vært noe vi har brukt ganske mye tid på å diskutere i regjering. Stemmer ikke det? Det stemmer. Og det jo sånn at den flyktningestrømmen fra Ukraina er litt annerledes enn vi har sett tidligere. De har ofte med seg kjæledyr, og det alt fra ørn til pungrotte til ilder. Så det har vært litt utfordrende i regjeringen å forsvare at vi også må ta imot disse kjæledyrene. Ja. Så du ørneansvarlig i regjeringen. Ja. Det føles veldig trygt. Men tilbake til det jeg innledde med, Sandra. Vi kom inn i regjering med noen veldig tydelige ambisjoner om å bedre inntektsgrunnlaget i landbruket, med noen veldig høye forventninger til oss. Hvordan var det i ukene før landbruksoppgjøret å ha det på skuldrene sine? Og hvordan foregår liksom de diskusjonene i regjering? Jeg torde ikke å pakke ut etter at jeg var flyttet inn i Oslo og på kontoret. Jeg torde ikke å pakke ut for etter jordbruksforhandlingen. For det klart at det var et enormt press, det var en enorm forventning. Og det jo da du blir så stolt av det laget vi i regjering, at det var en tydelig prioritering fra regjeringen på at nå er vi nødt til å prioritere norsk matproduksjon. Og 10,9 milliarder er jo mer til norsk landbruk enn det forrige regjering ga på de 8 årene de satt. Så det er jo en tydelig politisk prioritering fra regjeringens side.
med de milliardene som ble gitt, men helt nødvendig. For landbruket har stått i en økonomisk utrygghet i mange år. Det å vise vilje til å satse, og det å reise rundt etter jordbruksoppgjøret og møte bønder som på gråten, dette hadde de aldri trodd. Og så jo dette en start. Vi jo ikke i mål. Nå kommer Grytten-utvalget med sett grunnlag for det som skal bli en plan for å tette inntektsgapet mellom bønder og andre grupper. Det kommer til å bli en stor diskusjon til høsten. Men vi i gang med jobben, og jeg stolt over det vi har fått til. Ta en kjapp oppsummering for de som ikke inne i alle detaljene i jordbruksoppgjøret. Ja, applaus for Sandra. Hva liksom de aller viktigste tingene som kom på plass i jordbruksoppgjøret som du stolt av? For det første så var det viktig å dekke alle de økte kostnadene som kommet på ulike faktorer, enten det var gjødsel, kraft, for rundballeplast. Og så har vi jo nå startet å tette gapet, inntektsgapet mellom bønder og andre grupper med 40 000 per årsverk. Det jo en tydelig prioritering, noe som ikke har vært gjort siden Trygve var landbruks- og matminister. Så det jo en tydelig politisk prioritering, og så satser vi jo nå mer på utmarka. Belønne de som bruker utmarka som beitegrunnlag, nettopp for å lage mer norsk mat basert på norske ressurser. Og så har vi har en vei å gå, men det gjør så utrolig mye bra i næringen, på teknologiutvikling, på forskning på fôr, sånn at vi også skal få landbruket i en mer klimavennlig retning. Det utrolig mye spennende som skjer på området, og jeg gleder meg også til å lansere en del andre viktige ting for norsk landbruk fremover, men det kan jeg ikke gjøre her i dag, for det litt hemmelig enda. Vi kan jo prøve å fritte deg litt ut da, Sandra. For det her jo noe vi har diskutert mye, og som vi begge har vært veldig opptatt av, nemlig å få fram at landbruket del av klimaløsningen, ikke klimaproblemet. Og du fortalte meg før sending at du kommer rett fra en debatt om rødt kjøtt, og i det hele tatt du står i mange sånne tøffe debatter som kanskje ikke alltid helt faktabasert. Men hvis du da skal oppsummere hvordan skal vi hjelpe landbruket i å nå sine egne klimamål? For norsk landbruk har veldig høye klimamål, men de trenger drahjelp. Det fikk de ikke fra den forrige regjering. Det har vi sagt at vi skal få til, uten at du røper noen statshemmeligheter. Vi har jo en stor ambisjon om å få Bionova på plass, som skal være landbrukets egen verktøykasse, altså ressurser inn til norsk landbruk, penger som man kan søke på for å dreie gården enda mer i klimavennlig retning. Men så det viktig å si at det gjøres mye. Vi har jo en egen klimaku i Norge, som også nå har blitt veldig populær internasjonalt, fordi at det ku som både gir kjøtt, en ku som gir melk, en ku som også gir kalv, så du bruker på en måte hele kua. Og jeg må jo si at når jeg var i debatt med MDG i stad, og de sa vi måtte spise mindre kjøtt i Norge, men samtidig så ville de øke antall sau på utmarksbeite, og da det en logisk brist her. Jeg tror det viktig at vi også med på å løfte den debatten. Norsk kjøtt faktisk en del av klimaløsningen hvis vi kan bruke vår teknologi til å nettopp bringe på plass internasjonale løsninger som kan være med å bidra til å få klimagassutslippene ned i andre land. Og ikke minst så har vi noen av de beste forskningsmiljøene som ser nettopp på hvordan man kan både få ned klimautslipp fra norsk landbruk, men også bidra til å binde mer karbon i norsk landbruk. Så norsk landbruk en del av klimaløsningen, ikke en del av problemet. En annen ting som vi har felles, Sandra, jo, for jeg jo da utviklingsminister, og styrer bistandsbudsjettet blant annet, og den hovedambisjonen som jeg hadde med meg inn i min statsrådsgjerning på vegne av Senterpartiet, det var å sette matsikkerhet høyest på dagsordenen. Og lite visste vi at Ukraina-krigen kom til å komme og gjøre dette enda mer brennende aktuelt. Men allerede før krigen så hadde jo vi begynt å da vri norsk bistand mot mer selvforsyning i landene i sør. På det afrikanske kontinentet så det sånn at der importerer man mat for mer enn 50 milliarder dollar i året. Det langt fra nok, for det fortsatt mange hundre millioner som sulter. Men de har jo potensialet til å produsere mer av sin egen mat, i stedet for å være avhengig av import. Men allikevel så vet mange av dere som sitter her at Senterpartiets politikk ofte blir
framlagt på en sån måte at vi nærmest at norsk landbruk står i motsetning til utviklingslandets interesser, men faktum jo det stikk motsatte. Utviklingsland vil det samme som vi vil i Senterpartiet, øke selvforsyning på egne ressurser, produsere mest mulig maten lokalt, og gjøre sånn som FN sier at man skal gjøre, nemlig å ha en rett og en plikt til å fø sin egen befolkning. Og det har jo blitt hyperaktuelt nå med krigen i Ukraina, hvor vi ser at matvareprisene globalt flyr i været, og det de som har mest kjøpekraft som vinner. Og vi vet hvem som har mest kjøpekraft her i verden. Det norske forbrukere, selv om det kan være tøft med økende matpriser i Norge også. Men bor man i et utviklingsland og lever fra hånd til munn, så en dobling av brødprisen spørsmål om å sulte ihjel eller ikke. Og det jo der jeg mener at du og jeg har en felles interesse, Sandra, i å få fram det budskapet, hvor jeg mener at Senterpartiet har en riktig politikk, og kanskje mer tidsmessig viktig enn noensinne før. Si litt om hvordan Ukraina-krigen har påvirket settingen for altså matpriser, men også da landbrukssektoren i Norge. For det første så vil jeg jo si at jeg synes at det synd at den dreiningen som du har fått til på bistandsbudsjettet ikke får mer oppmerksomhet. Enig. Også av norske medier. Fordi at det som gjøres nå så utrolig viktig. Vi har hvert enkelt land må i større grad ta ansvar for å produsere egen mat. Men da må vi også bruke bistanden vår rett, særlig i utviklingsland. For det vi nå kommer til å se konsekvensene av at Ukraina, Europas kornkammer, i krig, jo først og fremst at utviklingslandene kommer til å oppleve sult, kommer til å oppleve matmangel fremover. Her må vi rette bistanden vår over dit på en smart måte, også bidra med teknologiutvikling til utviklingslandene. Og så må vi i Norge produsere mer norsk mat, og vi må produsere det på norske ressurser. Da vi nødt til å utvikle fôr som i større grad basert på norske ressurser, ikke soja fra Brasil. Det kommer til å bli utrolig mange viktige faktorer fremover, som kommer til å også være grunnlag for den norske landbrukspolitikken. Og så vil jeg også si at vi har jo nå startet arbeidet med å bygge opp beredskapslagring av matkorn. Det vi blitt latterliggjort for på Stortingets talerstol i 8 år, fordi at hver gang vi har løftet det forslaget, så har vi fått beskjed om at Norge bare kan kjøpe matkorn fra andre land og lagre. Nå skal vi etablere beredskapslager av matkorn. Utredningen fra NIBIO i gang. Regjeringen skal ta beslutningen på hvordan vi skal gjøre dette. Men det i gang, og det et viktig arbeid som gjøres, og det viser at det utgjør en forskjell på hvem som sitter i regjering. Applaus for det. Kan jeg fortelle en... Da skal jeg fortelle en litt morsom historie om kornlagret. For en, liksom i frihandelens navn så har man jo sagt at nei, kornlagret det trenger man ikke, for at man kan bare kjøpe sånn... Dette kjøper man når man trenger det, ikke sant? Man har ikke hatt noe beredskap. Det har vært en sånn global ideologi. Og i forbindelse med disse galopperende brødprisene eller kornprisene etter de siste månedene, så har vi, som du sa, Sandra, sett forferdelige priser på basismatvarer i veldig mange utviklingsland i Afrika og Midtøsten og Asia. Og forleden så snakket jeg med noen som hadde diskutert dette med myndighetene i Bangladesh og spurt hvordan situasjonen i Bangladesh når det gjelder kornprisene. Det like ille som i mange andre land vi ser? Og da var svaret, vi har klart oss bedre enn en del lignende land. Hvorfor? Jo, fordi vi har kornlagre. Og da hadde man en mer stabil buffer for å planlegge på sikt. Så det var bare det et eksempel på hvordan dette god politikk for Norge. Det også god politikk for utviklingsland, selv om det stikk i strid med den frihandelsdoktrinen som har vært rådende de siste 10 årene. Og min kjepphest i dette i alle fall at land skal utvikle seg på egne ressurser. Norge skal få lov til det. Utviklingsland skal få lov til det. Og selv om vi blir fortalt i en del internasjonale fora at frihandel skal løse alt, så merker jo jeg at når jeg snakker med kollegaer i Afrika, for eksempel, politikere i Afrika, så blir de veldig glad
når jeg kommer med det budskapet vårt, om at vi ønsker å bidra til å utvikle lokalt landbruk, og ikke minst lokale verdikjeder og lokale markeder. Med det, Sandra, jeg vet at du skal haste videre. Hva det du gleder deg til mest når vi snart går inn i år 2 i regjering? Jeg gleder meg til å virkelig få sett i gang alle de gode prosjektene vi har i Hurdal. På landbruk så Hurdalsplattformen utrolig bra. Nå har vi blitt spist opp av krise etter krise etter krise. Så jeg gleder meg til å virkelig liksom begynne å jobbe med alle de gode forslagene og de konkrete tingene som står i Hurdal. Og så må jeg jo si at jeg gleder meg jo til å legge fram regjeringen sitt første budsjett. Selv om det knapphet i år, så det jo vårt første budsjett hvor vi skal ha et godt Senterparti-stempel på det budsjettet. Men tenk dere, folkens, vi har faktisk enda ikke rukket å legge fram vårt eget statsbudsjett. Det har vi fortsatt til gode, så det mye å glede seg til. Tusen takk, Sandra, for at du kom. Takk for meg. Og da neste kvinne ut, Aslaug. Gi henne en stor applaus. Heltinnen fra Telemark. Og vi kan si Telemark. Joho! Det ikke så ladylike da, å dra på sånn. Jo, det bare føles riktig å si Telemark. Ja, det gjør det. Du, jeg vet at det å sitte som stortingsrepresentant når partiet i regjering, det spennende, for man får gjennomført mye, men det sikkert også litt sånn frustrerende, for man skal jo hele tiden også forsvare ting som vanskelig å forsvare og alt det greiene der. Men derfor så hadde jeg så lyst til at du nå har du liksom, nå har du mikrofonen, du har tilhørerne, og jeg vil at du skal snakke litt om de tingene du har klart å få gjennomført fra din rolle i Stortinget. Aslaug sitter jo da i familie- og kulturkomiteen. Det hvor lenge har du gjort det nå? Jeg satt i forrige periode også, så det snart fem år. Ja. Og vært en brennende røst, ikke minst for barn og unge, vil jeg si, og hele kulturfeltet, og også barnevern, vil jeg si. Du har virkelig gjort et enormt stykke arbeid for å utvikle Senterpartiets politikk. Så jeg tenkte jeg skulle utfordre deg litt på det, Aslaug. Så det første spørsmålet til deg. Hva synes du selv ditt viktigste gjennomslag når det gjelder barn og unges mulighet til å leve gode liv i Norge? Nevn en ting. Eller flere, hvis du vil. Altså, det blir litt vanskelig, for jeg har jo faktisk fått en del gjennomslag, og Senterpartiet har fått en del gjennomslag. Det fristende, og aller først, selv om jeg er gjerne inne på barnevern, så det fristende å fortelle at i mange år så har jo vi i Senterpartiet blitt kåret av frivilligheten og Frivillighet Norge til det beste frivillighetspartiet. Og det har jo handlet mye om at vi har gått i front, og jeg har i forrige periode, sammen med kollegaer fra Senterpartiet, fremmet ved flere anledninger forslag i Stortinget om at nå må frivilligheten få innfritt sitt krav siden 2008, nemlig at de skal få refundert momsen på kjøp av varer og tjenester 100%. Og det... Ja, og dere klapper, for det ikke mer enn rett og rimelig at man får det. Hvorfor får en hvilken som helst annen næringsaktør refundert det, mens en friluftsorganisasjon ikke gjør det? Og alle partier har egentlig sett på det kravet og det ønsket som fornuftig, men i årevis. Men da var det veldig deilig for meg å sitte og se fra Hurdalsforhandlingene, at Jonas og Trygve kommer ut, og det første de lekker fra den, det at nå blir det 100% refusjon av momsen på varer og tjenester for frivilligheten, for idretten og for den frivillige kulturen. Så det var jo, det må jeg jo si. Ja. Og det er en bra jobb til hele partilaget. Ja. Og så, når det kommer til det med, altså i familie- og kulturkomiteen, så det litt sånn sekkepostkomiteen på Stortinget. Så i tillegg til at vi jobber med kultur, idrett og frivillighet og kulturminner, så det kirketro og livssyn, det forbrukerstoff, det mediepolitikk, det spillpolitikk, og så har du hele familiefeltet, og så har du barnevernet. Og det jo et felt jeg ikke kjente så godt til. Og det et felt som det har vært veldig mye oppmerksomhet rundt, naturlig nok, for det rapport på rapport og mediesak på mediesak som avdekker at ting ikke så bra som det burde være.
Og da har vi egentlig gått inn I det med brask og bram. Ikke bare jeg, men mange stortingsrepresentanter og mange ute I organisasjonen har engasjert seg de siste årene for å forbedre barnevernet. Og vi har fått en ny barnevernsreform med den regjeringen som har gått av. Den har en god intensjon om tidligere innsats, men vi stemte ikke for den fordi den var ikke finansiert. Og I disse dager så merker alle kommuner rundt omkring I landet at dette veldig krevende. Hvordan den nye barnevernsreformen, hvor kommunen skal få et mye større ansvar og også da bruke mer penger, det en utfordring. Men så det så mange andre lag her, og vi har blant annet, da, hvis vi skal nevne to gjennomslag, så fant vi ut ved et seminar som, hvor barneombudet kommer, som tidligere jo da statsadvokat. Hun sier at hun helt sjokkert, fordi I Norge så har vi ikke helsekartlegging av barna som kommer inn I barnevernet. Og får ikke vite da hva slags tiltak egentlig og behov de har, både fysisk og psykisk. Det gjør man hvis barn og unge, eller for den saks skyld voksne, kommer inn I justis- og rettssystemet, så kartlegger man hva slags helseproblematikk har. Men det har vi ikke hatt I barnevernet. Og det klart at da jo sjansen for at vi gir feil tiltak ganske, ja, den ganske stor. Så det har vi fått gjennomført nå. Så nå det blitt en plikt å få gjennomført den helsekartleggingen. Så jobber vi med å forsterke den ytterligere, men det har kjentes veldig riktig. Og så har vi også I det arbeidet satt I gang, eller arbeidet med å forbedre barnevernet, også sett på fosterhjemmene våre. Fordi hvis vi vil ha mindre institusjoner, som gjerne det som har fått mye kritikk, så må det jo stå noen der klare til å ta omsorgen skikkelig godt på alvor for de barna som samfunnet tar ansvar for. Og det å ha gode fosterhjem, det har vist seg at det ikke nødvendigvis så lett. Og det handler blant annet om at det feltet ikke noe særlig regulert. Så det ikke så attraktivt å være fosterhjem. Og gode fosterhjem mister vi fordi de føler at de ikke får nok veiledning. Det kan være altså den lønnen de faktisk får for dette her en utfordring. Så vi har satt I gang et arbeid nå med å endre det lovverket. Og det har vært en fest, fordi det et alvorlig tema, å få Arbeiderpartiet veldig engasjert blitt I denne tematikken. Og det ser jeg veldig frem til. At vi, det der skal vi søle meg, det skal vi få på plass om ikke så alt for lenge. Og så har vi en tøff dame I departementet, Kjersti Toppe, som vår som ikke kunne være her I dag, men som også brenner for dette feltet. Og jeg må si jeg veldig stolt over alt det nybrottsarbeidet som partiet har bidratt med på barnevernsfeltet. Det må være tøft å jobbe med. Altså sånn, ja, det var kanskje det som var det. Emosjonelt slitsomt og krevende, men samtidig så det vanskelig å forestille seg et viktigere tema og sørge for at alle unger I Norge får vokse opp I trygge omgivelser, altså. Og så skal vi ikke lure oss selv, for det vil fortsatt være, altså dette her, det bare sånn at dette vanskelig, men at vi skal forbedre det. Ja, vi også I ferd med en helt ny kvalitetsreform faktisk, så ja, det mye arbeid som skal gjøres på det området. Det det, det I trygge hender. Du har også ytringsfrihet og presse, det ligger liksom også på ditt brede felt, og det vet jeg også et tema som du veldig, veldig opptatt av. Det var vel Winston Churchill som sa, var det ikke det? Som, du har sagt det en gang nemlig, at han har uttalt at den frie presse tyrannens verste fiende. Og I disse tider med sosiale medier, med falske nyheter, med ja, en internasjonal situasjon som utfordrer oss på alle kanter, så merker vi på en måte at altså, ytringsfrihet og ytringsrommet noe helt annet I dag enn bare for få år siden. Og det vet jeg noe du jobber mye med. Ja, både jobber med og brenner jeg for. Det klart ingen, altså et demokrati fungerer dårlig hvis ikke man har en åpen og informert befolkning. Og derfor så tyrannen liker jo ikke det. Og veldig mye av de konfliktene og krigene og sånn vi ser, og også situasjonen I USA og andre steder, jo tufta på en sånn informasjonskrig også, hvor det å spre desinformasjon og falske nyheter en del av hvorfor konfliktene tilspisser seg. Og det som trist å se da, at da mister jo befolkningen tillit til mediene. Og
Hvor sannhetsparametret vårt da? Hvis man ikke tror på mediene, hva neste terskel? Det forskningen vi ikke tror på? Hva tror vi på etter hvert da? Og da for Senterpartiet, som alltid har kjempet for pressestøtte, og det å støtte opp under den frie, redaktørstyrte, seriøse pressa vi har i Norge, ikke minst fordi at den også skal nå ut til hele befolkningen, som har vært viktig for oss og lokalmediene, så har det blitt enda viktigere for oss å støtte opp under det. Fordi jeg har ikke tro på boykott. Jeg har ikke tro på å si at ting er veldig mye ulovlig. Men jeg har veldig tro på å styrke de som er flinke til å vinne konkurransen mot de som er dårlige. Så det å allerede i tilleggsnummeret styrke lokalmediene og ikke minst støtte opp under tiltak som har kommet nylig det siste som Senteret for undersøkende journalistikk i Bergen som har prosjekter som gjør at lokalavisene våre kan frikjøpe folk så de kan begynne å grave. For det har veldig mange lokalavisjournalister ikke anledning til, for de er så få, de må bare få unna alt mulig. Og når befolkningen opplever at de kommer med masse relevante saker som betyr noe for dem, om det så er, så blir jeg veldig glad, fordi da styrker tilliten til mediene seg. Og selv om og vi har hatt gode resultater, det er til og med, altså det kan være trøblete for våre senterpartipolitikere der ute som blir sett mer i korta, men det er det vi må ha, for det står egentlig å falle på hvordan vi håndterer dette demokratiet. Så det er et felt som jeg er utrolig glad for at jeg får lov å jobbe med, og jeg har en medieminister, altså kultur- og likestillingsminister, som også har samme engasjementet. Og det å også kunne da støtte opp under lokalmediene våre som en ledd i den problemstillingen her, det er så givende. Vi er også veldig glad for at du jobber med det feltet. Keep up the good work. Og tusen takk for at du kom og ville fortelle litt om det du driver med, Oslev. Applaus! Takk. Og da siste kvinne ut, Sørlandets store datter. Gro-Anita, vær så god, slå deg ned. Ja. Tusen takk. Vi er jo så, altså vi er stolte, men vi er først og fremst. Altså det er så kult at Senterpartiet har to damer fra Sørlandet på benken på Stortinget. Både deg og Anja. Det var ekstremt viktig og på høy tid. Og så ble du plassert i Energi- og miljøkomiteen. Ja, jeg gjorde det. Og det vet jeg du hadde veldig lyst til. Ja. Men det ble vel kanskje hakket røffere enn du hadde trodd? Ja. Det er jeg ikke tvil om. Nei, det var jo mitt første valg, for det var jo sånn jeg skjønte etter hvert når jeg kom inn på Stortinget. Så kunne vi velge, vi kunne sette opp tre ulike alternativer for hvilken komité vi ønsket oss mest. Og da var det Energi- og miljøkomiteen som sto øverst på den lista. Litt fordi det skjer ekstremt mye i denne landsdelen. Vi har Morrows-etableringer, vi har store ting som skjer i Agder. Og jeg ønsker å være tett på og være i en komité som var relevant for denne landsdelen. Så skal jeg si det, den ble relevant på veldig mange områder. Så det er klart det har vært en krevende oppstart, både for regjeringen og ikke minst for oss på Stortinget, å klare å... Det var jo en stund du følte at... Krisene kom litt sånn på løpende bånd, og da har det vært krevende, det har det. Ja, for nå er vi jo i den regionen i Norge som merker strømprisen, krisen hardest av alle. Hvordan er det å være ombudskvinnen for Sørlandet nå? Jo, det er alltid bra å være ombudskvinne, det er uansett, for det er så viktig at vi er det talerøret mellom regjering, og Storting og ut til befolkningen. Så uansett hvilke kriser vi står i, så er det viktig og en ære. Og det jeg tror kanskje jeg har lært gjennom de siste månedene, er egentlig at jo mer ekstrem situasjonen blir, jo tettere må du være på. Nettopp for å prøve å forklare. For vi ser jo i nyhetsbildet og i medier generelt, så er det tilmålt tid. Det blir veldig sånn kort setninger, det blir store overskrifter, og det å være der ute og prøve å forklare sammenhengen, det gjør vi så godt vi kan nå, altså. Vi skal komme tilbake til strømkrisen om et lite sekund, men jeg har
på lyst til å utfordre deg på litt andre saker også. Hvilke andre, altså, hvilke andre saker er det som har vært særlig viktige for landsdelen I løpet av det året du har vært folkevalgt på Stortinget? Nei, altså vet du, regjeringen sin politikk på veldig mange områder like viktig for denne landsdelen som for andre. Det klart landbruksoppgjøret, det var utrolig viktig. Det var en god start, og det var egentlig, det var kanskje noe av det sterkeste når vi var rundt I valgkampen og pratet med matprodusentene våre, var at de var liksom litt uten håp om at dette skulle vi klare. Og så ser vi at vi har mye igjen, men vi har kommet godt I gang. Og så det ikke minst I forhold til etablering av ny industri. Der har Agder et stort potensial. Vi snakker innenfor havvind, det jo en av de sakene som rører seg veldig nå. Der har vi et stort potensial, og det at vi får kraften fra havvinden inn til Agder, det gir oss også et stort potensial. Nettopp I form av å utvikle ny industri, og vi må I denne omstillingen etter hvert. Regjeringen og vårt tydelige budskap om at vi skal utvikle og ikke avvikle oljeindustrien, olje- og offshoreindustrien, kjempeviktig for denne landsdelen, for det mange arbeidsplasser. Men så vil jeg jo dra opp for mange noe så kjedelig som kommuneøkonomi. Men det altså, som tidligere ordfører, så vet jeg også utrolig mye som gjøres ute I kommunene for å sørge for innbyggerne sin velferd hver eneste dag. Og det litt bunnbjelken I demokratiet vårt. Det at vi har lokalpolitikere som får rammer som gjør at de kan være med og utvikle sine lokalsamfunn. Og at du ikke bare blir sittende som lokalpolitiker og kutte og kutte og kutte. For da mister du, for det første det krevende som lokalpolitiker å sitte I den rollen. Og vi gjenger jo inn fordi vi ønsker å forbedre. Så jeg må si at helt klart kommuneøkonomi har vært en viktig. Og, der, og nå snur vi skuta, og vi har enda ikke lagt fram vårt første egne statsbudsjett. Nei, det blir spennende. Men så det denne strømkrisen da, granita. Det, hvor skal vi begynne? Det nei, men det jo mangefasettert det her. Ja. Og du har vært tett på sonderingen og diskusjonene, både I partiet, men også da I våre sonderinger med Arbeiderpartiet. Det Det komplekst, og det ting som skal gjøres på kort sikt, og det ting som må gjøres på lang sikt. Hva Senterpartiets løsninger på dette området som vi jobber, eller la meg heller si, hva det jobbes med nå, Granita? Gi oss en sånn en strømkrise for dummies. Strømkrise for dummies. Strømstøtten kjenner jo de fleste til nå. Den øker jo til 90%. Det jo et kortsiktig tiltak. Vi skal ikke la hverken husholdning eller næringsliv I fremtiden skal ikke leve på strømstøtte. Det ikke bærekraftig. Et av de grepene som tas nå, som vi jobber mye med, det jo nettopp dette å sørge for at vi får mer kontroll over kraften. Det handler om styringsmekanisme. En av grunnene til at Agder nå, eller NO2-området, kraftområdet som vi sitter I nå, har en høyere strømpris enn alle andre regioner I landet, det handler om de to kraftkablene som vi har ut til kontinentet. Vi har et Europa som mangler kraft. Vi har krig I Ukraina som gjør at det ekstremt spent situasjon. Og da sørger for at vi ikke tømmer magasinene I Norge når gjennom sommeren og sørge for at vi har en forsyningssikkerhet. Resultatet, noe av resultatet for at vi nå sitter med høye strømpris nå I sommer, ja, det nettopp fordi at kraftselskapene har fått beskjed om å holde tilbake på vannet. For vi må sikre oss at ikke vi kommer I en forsyningssituasjon som vanskelig til vinteren og våren. Og sånn kan vi ikke ha det. Det ingen som skal sitte, hverken kraftkrevende industri, eller innbyggere, eller små og mellomstore bedrifter, som skal sitte og kjenne på pulsen at har vi strøm gjennom vinteren.
Så det helt tydelig at der vi nødt til å sette inn tydelige begrensninger på eksporten. Vi har sagt vi skal gå i dialog med EU. Det blir jo viktig å sørge for at den utvekslingskapasiteten som ligger der, ja, men det må være utveksling. Det var det som var utgangspunktet når disse kablene ble planlagt. Da handlet det om at vi skulle gi og ta. Nå ser vi vel at det i NO2-området her så blir veldig mye brukt til rene eksportkabler. Og dette kan vi ikke ha fremover. Men så er det sånn at det er ingenting av dette markedet som er løst over natta. Og jeg må se når jeg sitter tett på regjeringen og inn i storfraksjonen, altså fraksjonen sammen med Arbeiderpartiet og Senterpartiet i Stortinget, så jobbes det på spreng. Og jeg må si da, når alt dette kommer, så blir det litt sånn, du blir litt maktesløs. Du kan kjenne på en sånn maktesløs, for det er et komplisert område. Men de siste ukene, jeg må si de siste ukene, for det er kanskje det var godt å få litt ferie i vår Stortinget, men jeg må si, jeg tror kanskje at jeg har aldri vært så glad for at det er Senterpartiet som sitter i regjering som akkurat nå. Senterpartiet er tydelig på at vi ønsker mer kontroll over kraften vår. Vi ønsker nasjonal kontroll. Nasjonal kontroll over kraften vår. Vi har ikke blitt hørt veldig mye av veldig mange andre partier. Nå ser vi et resultat av hva som skjer her, og den sårbarheten vi har stilt oss i. Og da tenker jeg at ja vel, hvis det er noen som skal klare å bringe oss gjennom dette, så må det være Senterpartiet i regjering sammen med Arbeiderpartiet. Vi skal gå inn for landing, Gro-Anita, men la oss bare dvele et siste spørsmål ved strømkrisa. Altså, vi kjenner jo alle på kroppen at dette er krevende, og så vet jeg at du får en storm av hendelser fra fortvilte enkeltmennesker og småbedrifter som er dypt bekymret og nervøse for hvordan dette skal gå, og som er utålmodige. Og det vet jeg at du skjønner. Men hva vil du si til dem? Altså, hvorfor er ikke dette den kvikkfiksen vi så gjerne skulle hatt? Hvorfor er dette krevende? Altså, strømstøtte til husholdningene, nå liker jeg ikke ordet strømstøtte, men det er blitt det som er blitt etablert til, det mener jeg kom fort på plass. Og den økningen som dere ser nå er veldig bra. Strømstøtte til næringsliv er krevende å få til. Litt for det at noen sier at vi trenger ikke støtte nå. Bedriften vår går så det suser. Dette klarer vi fint. Men det vi er avhengig av, det er å sørge for at vi får nok kraft i fremtiden, og at den holder såpass lav på lang sikt at vi kan få gode fastpriskontrakter og langtidskontrakter. Men så har vi små og mellomstore bedrifter i Agder og i store deler av landet. Det er ikke alle som sliter like mye med strømmen, det kjenner vi jo til. Jeg hadde besøk av Vidar Finserdal, som eier en butikk oppe i Finnsland. Han driver en jokerbutikk, og har ikke noe butikkfond å lene seg til. Har ingen store organisasjoner. Han er en kjøpmann av den som det er ekstremt mange rundt forbi i landet. Det er han som får regninger, og alternativet er ikke å øke priserne, for de ligger fast. Så for han så blir det bare det ekstra innhogget. Han må jobbe de ekstra timene gratis for å klare å få dette til å gå rundt. Og det er der vi må treffe med strømstøtta, til de som virkelig nå trenger den hjelpen. For det som jeg kanskje er mest bekymret for, og som vi har stort fokus på, det er nettopp å sørge for at den dyrtida og det vi opplever akkurat nå, at ikke dette blir en sånn ekstremt sentraliserende effekt. For det kan det ofte ha en tendens til å bli. Så det å motvirke den sentraliseringen, men nettopp å treffe på den strømstøtten til de som trenger det, det er viktig. Og der er NHO og LO, vet vi, i samarbeid nå med regjeringen, i stortingsgruppa så er vi tydelige med tilbakemeldinger på hva er det som fungerer, hva er det som ikke fungerer. Og der har jeg lyst til å si at både ordførere og medlemmer og andre når en reiser rundt sånn, så
så det helt gull verdt med alle de innspillene vi får. For det at det gir oss en mulighet til å peke på, ja, hvor er det? Hvilke utfordringer har de ulike? Hadde vi ikke fått deg, så er det klart at det hadde vært vanskelig. Så det er viktig. Og så har jeg lyst til å peke på energikommisjonen, for den blir... Det er mange som sier at ja, men dette, vi må handle nå. Ja, men det er en grunn til at vi satt ned energikommisjonen. Det var jo nettopp for å se på det langsiktige løpet, og så har det vist seg virkelig nå de siste månedene at det var det behov for. Og da er jeg jo glad for at vi har Gyro Heia, som i tillegg er ordfører i Birkenes. Gyro. Ja, Gyro, som er og også er med på å fære impulsen på dette, og virkelig skal se frem på hvordan vi skal klare, og hvilke langsiktige grep vi skal gjøre. Og så er det helt klart at på kortsiktige tiltak nå, det blir viktig, og da er det, nå er det strømstøtte til næringslivet som blir riktig, og at vi treffer riktig på det. Granita, tusen takk for at du tok deg tid til å gi oss et lite dypdykk i det du bar det med for tida. Takk for at du takk kom. Takk for det. Og med det, folkens, så er Senterpartiets partiteam over. Jeg håper dere satte pris på å høre litt om politikk i ro og mak, uten de store overskriftene, som dere skjønner. Selv om man kan få inntrykk av noe annet når man leser hovedstadsavisene, så skjer det masse hardt politisk arbeid land og strand rundt i hele landet, også fra våre 28 stortingsrepresentanter og 8 statsråder. Og vi skal hjelpe hverandre med å male Norge grønnere. Takk for i dag.